Vi skal sykle Farris-runden. Hva er det du har tatt det til nå? Nei, det er en fallhøyde som er relativt stor. Vi skal sykle Farris-runden. Det er da alle lurer her, Tony. Hvorfor? Det er fordi at vi fikk en kjempemulighet til å kunne få være med på prosjektet her, sammen med Stamina, Sparebank 1 og Farris-runden. Hvor vi får en god oppfølging frem til Farris-runden. Det er ikke noe å legge skjul på at vi har litt ekstra godt i sekken foran, som må trimmes bort. Du begynte å bli svær nå. Hvor stor var du? 123 kilo var jeg på meste, og da hadde ikke badevekta mer å gi, så da måtte vi ta noen grep. Hva har du gjort så langt? Nå er det mye trening, og selvfølgelig mye endring i kosthold. Vi får oppfølging av PT på Stamina. Vi har fått veldig god hjelp fra Farris-runden og Sparebank 1 også, som sørger for at vi kan være her og trene. Hvor ofte trener du i uka nå? Prøver å holde 4-5 økter i uka i gang nå. Du deler dette med flere. Bloggen din, kan du fortelle om den? Ja, altså, jeg har laget en blogg for å bruke til egen motivasjon. Og skape en større fallhøyde, så ikke det skal være så kort vei tilbake til det gamle livet, da. Men det er jo også, jeg må bare løsne litt her, det er jo bare oppvarming. Det er jo kjempefint også at Sparebank 1 har laget en egen runde med lavterskeltilbud i år på 19 kilometer i Farris-runden, som alle kan gjennomføre. Mitt mål nå er 67 kilometer, og det er det jeg trener opp mot, sammen med samboeren. Vi er to om det under samme tak, og det er kjempegøy. Karianne Eiknes, hvordan er det å være? Bloggfrue? Eller pårørende? Neida. Du, det tar litt tid da, men det er en fryktelig motivasjon, og vi får masse tilbakemeldinger fra folk rundt om, i hvor enn vi går en, til og med oppe i Salsås og midt inne i skaven, får vi folk som heier og klapper og synes vi gjør noe flott og inspirerer mange. Veien til mannens hjerte går gjennom magen. Er du laget for noe mat gjennom den? Vi spiser mye god mat, vi, og det som er med det med at man skal spise riktig for at man skal vedvare et normalt liv etter dette opplegget er over. Så det er middag med brunsaus og poteter og hele som er da det, altså. Men vi passer på å få i oss helst 6 måltider i løpet av dagen, og da må det inneholde både proteiner, grønnsaker og gjerne fiskeoljer og ja, mye sunt. God tur videre, alle sammen. Tusen takk. Takk.